Spania i Merida. Det Domingo de Ramos. Palmesøndag. Kan vi se litt av posisjonen her? Hvordan det ser? Thank you.
Ya la lía para toda la noche. Påskefeiringen i Merida, så bør du tegne abonnement på TV Merida-kanalen på YouTube. Men det kommer litt her på videoblogg-kanalen også. Vi skal snakkes i morgen. Nå skal jeg hjem og laste opp dette. Og så ikke minst redigere en mye, mye lengre versjon, så du kan se på TV Merida senere. Her noen forslag til YouTube-kanaler du kan abonnere på. Om du abonnerer på min hovedkanal som heter Arild Helgeland, får du litt av hvert, men ikke videoblogger. De finner du på denne kanalen som heter Arild Merida Helgeland. Der finner du videoblogger og en god del andre ting. Om du er interessert i været og dagliglivet i Spania, abonnerer du på ETV Tempo Merida. Hvis sykkel er det du liker, og du har lyst til å se Merida sett fra sykkel, abonnerer du på BC Merida. Har du lyst til å se gamle ETV-programmer, kan du tegne abonnement på ETV Stavanger. Jeg vil anbefale et abonnement på Enigma Vektor. Her er det mye fornuftig og mange gode motorsykkelvideoer. Gabrielsen konto inneholder masse videoer fra bussen og kan absolutt anbefales. Ellers så kan du følge mine forskjellige kanaler på Twitter. Følg meg på Twitter. Alle videoblogger finner du på arild_blogg. Daglige værblogger og litt om livet i Spania finner du på merida_turist. Alle sykkelturer finner du på bc_merida_. Oversikt over alle blogger finner du på tvarild_live. Alt annet finner du på arild_helgeland. Jeg vil også anbefale å følge Enigma Vektor. Du kan se våre TV-sendinger direkte på livestream.com/AETV Merida.